Hei, hei. Eida her fra kanalen min, Elin. Det var en mann med svart hår og en mann med rødt hår. Mannen med svart hår spurte mannen med rødt hår. Hvordan det var å ha brann i håret, det vet du vel, svarte mannen med rødt. Du som bare har aska igjen. Hva skjer hvis du slåss mot en gris, svar? Du får grisebank. Ja, ja, kaptein. Og de har naturligvis seilt over hele jorda. Faktisk ikke. Jorda er det eneste stedet jeg ikke har seilt på. Vet du hvorfor svensken brakk beinet da han raka løv? Svar, han satt ned fra treet. Hvorfor kan ikke jeg ramle når asfalt? Hvorfor kan ikke jeg tikke når tusen takk? En sjokolade, to bruser, en pakke kjeks og 10 kokosboller for 10 kroner er jammen billig. Åh, hvorfor du kjøpte til den prisen? Det aner jeg ikke. Jeg sa bare at det var billig. Hvordan har du kunnet bli en så dyktig seiler? Jeg har lært det helt fra grunnen. Hva får du om du krysser en papegøye med en hakkespett? En fugl som prater hull i huet på. Hue på deg. På skolen for første gang. Bare vanlige pulter å sitte på. Og dette kaller de første klasse. Nå er det Frode. Hvilken år regjerte Karl den 12? Det vet jeg ikke, men det står jo i boka di. 1697 til 1718. Å, jeg trodde det var personnummeret hans.